vil ønske velkommen til Agnar Kårbø i Kommunal- og regionaldepartementet, talekoordinator, klarspråksforkjemper og tidligere kommunikasjonsdirektør i UDI. Yes, takk skal du ha. Jeg skal bare feste den her slik at vi er inne i... Can you hear me? Can you hear me, Stockholm? Førde. Yes, hyggelig å få komme hit. Jeg heter altså Agnar og jobber i kommunal- og regionaldepartementet som talekoordinator. Det er morsomt, det er rikt, litt skummelt, likhet med Sissel. Takk skal du ha for gode råd å være her. Jeg har laget et manus for å være helt på den sikre siden. Jeg stoler altså ikke på hukommelsen. Takk til Margrethe og Torun og Spøkladet for å invitere meg hit. Vi har hatt godt samarbeid hittil med klarspråk og språkarbeid i KRD. Så tror jeg jo at min gamle norsklærer fra Heggen videregående skole i Harstad ville ha vært stolt hvis hun hadde sett at jeg sto her. Kanskje jeg skal legge ut et bilde på Facebook. Jeg er jo venn med henne der. Jeg var jo en skriveglad, men urolig elev. Jeg skal innrømme det. Nå har jeg altså nådd hit. Inn til selveste språkrådet for å snakke om språk. Så vil jeg jo si at jeg er jo takknemlig for alle de språklærerne som jeg har møtt opp gjennom livet. De som har vært glad i språk og som har lært meg å skrive fordi jeg skal ha noe jeg skal formidle. I likhet med Sissel så har jeg også en fortid på den gamle Norsk Journalisthøgskole. Der lærte vi at uklart tenkt er uklart sagt. Og jeg lærte av en annen gammel dansk journalist at du skal ikke bruke så mye adjektiv, du skal ikke skrive så mange ord, du skal bare få fakta fram. Kast offeret opp i luften, så faller det ned av seg selv, sa han. Det var et godt råd. Jeg kan ikke bruke det nå i min jobb, men... På et språkseminar i går som Barne- og likestillings- og inkluderingsdepartementet hadde, så sa statsråd Lysbakken, han siterte Ottar Brox, som er en debattglad og skriveglad professor. Du vet ikke hva du har tenkt før du har skrevet det. Akkurat på det punktet så vil jeg være litt uenig med Sissel. Eller vi er ikke uenige, men det er litt sånn, for du sier du må vite hva du vil. Det er ofte når du begynner å skrive, du skjønner hva du vil. Det kommer selvfølgelig an på hvilken teksttyper du holder på med. Du skal ikke sende av gårde kladden, det er noe nytt poeng. Ja, ikke sende av gårde kladden. Altså, jeg begynte som journalist i tidlig på 80-tallet og jobbet mange år med det, og endte i 2005 som kommunikasjonsdirektør i UDI, og var der i fire år, og begynte i KRD for 2,5 år siden. I UDI så var jeg med på, altså jeg jobbet som talekoordinator. Sånn, ja. Og jobbe som talekoordinator. Jeg skriver og redigerer og holder på. Mest på nynorsk, hvilket er bra. Nynorsk skjerper språksansen. Det er bra. Man skriver bedre, mer konkret, mer handlingsorientert. Så jeg anbefaler, og det tror jeg var et sånt triks i gamle dager. I et departement fikk en litt dårlig tekst, så ba man en ung medarbeider omsette den til nynorsk og tilbake igjen. Og da var man kvitt mye substantivering og... Tull og tøys. Jeg skal snakke litt om dette her. Skrivestil er et departement. Forskjellene på direktorat og departement. Og klarspråk, hjelpemiddel, ja, men også kanskje et sidespor. La meg komme tilbake til det. UDI, mye styr og betakel, i likhet med pensjonskassa, et sted hvor man forvalter regelverk. Det var avgjørende som ble forstått av brukerne, 100 000-vis av brukere. Som var helt avhengig av å forstå informasjonen. Det grep inn i hverdagen deres på en tillest dramatisk måte. Kanskje ikke så mye for denne fotballspillen, vil dere tenke, men det handler jo om jobben hans. Så derfor er det viktig i en sånn organisasjon å kommunisere tydelig. Men det er vanskelig, for det er et regelstyrt område. Og politisk sensitivt. Her ser dere mine sjefer, en statsråd og en departementsråd. De har en gammel lesebok, og de er glad for å lese eventyr. Neida, de er glad for at vi jobber med språk. Altså, det er viktig. Og det er morsomt å jobbe med to sjefer som framholder det gode språket. Det er helt avgjørende for å lykkes i et departement. Jeg har hentet mitt... livsmotto fra Georg Johannessen, språkkjemper og professor. Retorikk er som lufta, tom, men livsnødvendig.
I UDI så startet, var jeg med å starte klarspråkarbeidet, og det ble videreført av masse flinke folk. Ingen fra UDI her nå, nei. Der ja, der sitter noen. Og det var fordi at vi hadde en sjef som var kjempe, Ida Børresen, som var opptatt av dette. Hun hadde opplevd å være bruker på den andre siden. Vi skal bli forstått. Så kom det en ny utlendingslov. Det var en mulighet til å begynne å revurdere en del tekster. Det er annerledes å jobbe med språket i et departement. Vi har ikke så mange brukere inn på telefonen på døra som du har i UDI. Der har du et brukersenter og et stort telefonsenter. Du møter dem på gata. Departementene har underliggende etater som tar seg av mange av brukerne, borgerne eller innbyggerne, litt avhengig av hva vi kaller dem. Og vi snakker jo selvfølgelig om et forhold mellom statsmakten. Viktig mottaker, kanskje den viktigste mottakeren av tekster fra et departement, er jo Stortinget. Og der er det verdighet i veggene. Det er tradisjon. Vi snakker om Stortingets verdighet. Og dessuten så har jo det som departementet skriver til Stortinget konstitusjonell betydning. Opplysningsplikt snakker vi om. Det kan få alvorlige følger hvis man ikke har orden på det man skriver. Derfor gjelder det å være på den sikre siden. Og formulere seg på en hensiktsmessig måte, sier vi gjerne. Ta hensyn til tradisjonene, ikke henfaller til kvikke formuleringer eller for lav prosa. Samtidig så vet vi at det setter jo mennesker på Stortinget. I Stortinget, på Stortinget. De skal lese mye, og de trenger tilgjengelige tekster. Og dette var et poeng... Skal vi se... Ja, det ble borte... Dette var et poeng som vi brukte da vi lagde et skriveråd i, for budsjettskriving i UDI. Tenk på leseren, tenk på mottakeren. Ja, det skal tilfredsstille alle mulige formkrav for en budsjett, men det skal også leses av, av noen folk som har mange, mye tekster som de skal gjennom. Tillat meg en liten parentes når det gjelder hvem departementet henvender seg til. Tidligere så var det jo færre underliggende etater, flere departement som skrev brev og behandlet saker. Det er ikke så lenge siden Justitsdepartementet var klageinstans for UDI, og nå har utlendingsnemnda den jobben. Men det var en tidligere justisminister som sendte et rundskriv til sine medarbeidere, der de tok til ordet for at brevene og trykksakene burde være skrevet på et enkelt, naturlig og folkelig språk. Han skrev, «Jeg savner ofte naturlig høflighet i brev fra departementet. Stilen er for stiv, kjølig, upersonlig. Det vil ikke skade om det iblant ble brukt en mer personlig stil, slik at den som søker råd og hjelp hos departementet oftere kan merke at han har med mennesker å gjøre, med evnet med til forståing og innleving. En formulering som at en henvendelsen foranledninger ingen forføyning fra departementets side er både stiv og unorsk og kan virke direkte støtende. I visse tilfeller kan saken også ligge slik an at det grunn til å si seg lei for at den ikke kan gjøre noe med den. Og når en enkelt embeds- eller tjenestemann svarer på en henvendelse uten at det skjer etter fullmakt, skader det ikke om den av og til setter hilsen med helsing og lignende. Kloke ord. Dette var altså justisminister Jens Haugland i 1959 som sendte dette brevet ut til sine medarbeidere. Han skriver senere kjent som en god... en forfatter av dagbøker fra Kongens bord, hvor han avslørte diverse ting fra det indre livet i regjeringen. Et annet viktig forhold når vi snakker om departementets forhold til språk, er jo at vi er et politisk sekretariat for statsråden og for regjeringen. Vi arbeider for politikken, for ambisjonene, for visjonene. Tradisjonelt så er jo embedsverket og enkelte medarbeidere tilbaketrukket. Men i realiteten så er vi jo en del av den medialiserte politiske hverdagen. Ikke bare i kommunikasjonsavdelingen, men også, men også alle andre medarbeidere må tenke på formidling av politikken og bidra til dette. Altså formidling i andre kanaler enn til Stortinget og de her mer institusjonelle mottakerne. At de som skriver må bidra til medienotater, til pressemeldinger, til talepunkter, foredrag, til nettsider. Statsrådene har jo til alle tider vært opptatt av å formidle politikk, men det er klart at det er mer av det nå. Så skal jeg si at brukerorientering er også til stede i departementene. I KED er det laget veldig gode brosjyrer om husleieloven, en komplisert lov med viktige rettigheter og plikter for både mottakere og altså både leietakere og utleiere.
Men som en erfaren KRD-medarbeider sa det, jeg roste han for dette her, jeg sa, kjempebra. Ja, men det skar oss I sjelen. Han måtte da oversette dette juristspråket til menneskespråk. Men resultatet var bra. Så gjøres det en kjempejobb I kommunaldepartementet med valgavvikling. Vi har ansvar for valg, og der det mye god informasjon rettet til de som skal stemme og kan stemme om dette. Dette skal ikke kunne misforstås. I tillegg så bidrar vi jo til nettsider, utallige nettsider. Det jo stadig en ny nettside. Senest I går så kom det en ny nettside på, fra det offentlige som heter enklareregler.no. Og så lager vi også rettleggingen til lover og regelverk som skal leses av personer som ikke eksperter. Så det klart at vi har jo brukerne inn på livet. Men oppsummert, en moderne departementsmedarbeider må håndtere mange sjangre, mange teksttyper, mange kanaler og mange format. Spennende, men utfordrende. Som sakprosaforfatter Johan Tønneson skriver boka si, I nasjons styringssystem sakprosaen både råvare, maskin og produkt. Og sakprosaen den omslutter oss, den kommer utenifra, den kommer innifra, den overalt. Altså, både råvaren, maskin og produkter, det fascinerende. Samtidig så jo ikke språket det viktigste vi har. Altså, det jo fagene, det jo liksom det vi produserer av andre ting som vi tenker som det viktigste. Språket virkemidlet. Men likevel så synes jo det lett å drive klarspråksarbeid I departementet. Det vi har kurs og tips om kortere setning og mindre substantivering, eller litt mindre kanskje. Flere verber og alt sånt. Mellomtitler og tenk, alle de praktiske tingene som Sissel var inne på, som også gjelder I skrivehverdagen til en departementsansatt. Men jeg mener at vi må videre, vi må djupere. Og da trenger vi ikke bare kurs om de tekniske sidene av dette her. Før jeg sier mer om det, en liten omvei. Altså her har vi Petter Northug og han Messi på Barcelona. De verdensutøvere på hvert sitt felt. Hvorfor de gode der? Det jo mange ting, men en ting at de behersker en del teknikk som viktig for å være idrettsutøver. Det kan jo tror vi, overføres også til kunstnere og artister. De trener på basisferdigheter, og de gjør det hver dag. Skal du gå på ski, altså det mange av oss skiløpere, da begynner vi alltid skisesongen hvis du ikke sånn desperat å gå på rulleski. Så det veldig lurt å ta av seg stavene og gå uten staver. For da får du inn den riktige husken, ikke sant? Så får du trent opp balansen. Det gjør alle skiløpere, også de beste I verden, for å få inn det. Messi, han trener på innsidepasninger. Om ikke hver dag, så I hvert fall flere ganger I uka. Han tjener millioner av kroner I uka. Men innsidepasning basisferdighet. Og vi som skriver skal trene på de samme basisferdighetene. Jeg vil jo på en god dag si at jeg ganske god til å skrive. Allikevel så ser jeg jo at jeg må passe på hele tiden for å ikke havne I de der grøftene og bruke de uvanene. Og derfor så mener jeg at det feil å sammenligne språkarbeidet som enkelt gjør med Sisyfos jobb. For hvem var han Sisyfos? Jo, han var en stakkare som henviste til den greske delen av det mytologiske dødsriket. Altså, og der hadde han fått beskjed om å rulle den der steinen opp, forbanna stein, opp på den der toppen, og så var han nesten oppe til ned igjen. Kom aldri opp. Det var straffen. Altså, det ikke min tilnærming til språkarbeidet, det en straff. Nei, vi må være litt mer positive. I KRD har vi hatt språkkurs og jobbet masse med dette her, og masse morsomme diskusjoner. Og et spørsmål som jeg lurer på da, jo hvor kommer det tunge språket fra? Det jo spørsmålet jeg lurer på. For at det sitter jo folk, noen erfarne saksbehandlere som skriver godt, unge saksbehandlere som opptatt av å kommunisere. Allikevel så oppstår det et sånt språk. Og skal vi hjelpe de medarbeiderne som tenker eller sier høyt det som heter «Hjelp, jeg må skrive som blir forstått som utgangspunktet for mitt foredrag», så må vi inn I her I mekanismene, de strukturerne som holder byråkraterne fanget I et tungt språk. Da holder det ikke bare å sette litt flere punktum og litt flere avsnitt. Vi må, for å sitere han Tønneson igjen, vi må hjelpe byråkraten inn I forfatteridentiteten, oppøver en forståelse for det. Og da noen av de virkemidlene som Sissel
presenterte gode virkemidler. Og så en del andre typer refleksjoner vi må gjøre oss og tørre å ta. Og derfor det bra, som Torunn var inne på innledningsvis, at klarspråksarbeidet nå dreier seg inn mot lovspråket. For selvfølgelig det jo mye som kommer derfra. Kanselistilen har utspring i jussen og i en tung forvaltningstradisjon. Gamle tekster de lever jo videre i nye tekster, har vi lært. Tradisjoner tynger, og språk smitter. Det også viktig. Og hvem vil vel ikke ha respekt hos juristene, som det heter i Språkrådets film om dette her? Dere kan se det på nettsiden. For vi har jo to yrkesgrupper offentlig. Vi har jurister og ikke-jurister. Og da skjønner dere liksom hvor landet ligger. Men, viktig men her, jeg ikke ute etter å hetse juristene. De viktige, og de flinke. Mange av dem kjempeflinke, og de står i den der spennet mellom å forvalte reglene og få det forstått. Og jeg hadde masse nytte av det jeg jobbet i UDI, hvor du kommer inn som ikke-fagmann på et felt. Og det var så artig å se de her juristene som var gode på regelverket, klare å forklare vanskelige saker, og altså, kompliserte saker og følsomme saker på en god måte, slik at journalister var fornøyd. Andre svar på det spørsmålet om hvor det kommer fra handler jo om manglende erfaring, usikkerhet eller kanskje utrygghet hos den enkelte medarbeider. Nye medarbeidere settes jo ofte i gang med å skrive foredrag, og det er jo noe som jeg merker. Og det er jo bra, det er naturlig. Du kommer inn i et område, men da reproduserer man noen tekster, som jo også er fornuftig, fordi at politikken skal jo ligge fast. Det skal ikke drive liksom å finne på noe nytt hele tiden. Det er en politikk til det kommer en ny politikk. Samtidig så kan det jo være av og til en fordel å reformulere eksisterende politikk, så gjøre den litt tydeligere, eller budskapet tydeligere, skrelle vekk litt tunge ord og formuleringer. Men det krever jo trygghet og oversikt for å kunne gjøre. Slik at man ikke havner på viota. Og så det selvfølgelig uavklarte føringer, både politisk og administrativt, som kan føre til uklart språk. Uklart tenkt blir uklart sagt. Dette kjenner vi. Og det er ikke alt som skal være så tydelig fra et departement bestandig. Det er ikke alltid at en sak er så klinkende klar. For vi har jo mange typer brukere, og det er mye utgangspunkter for tekstene. Sånn, klarspråksarbeidet er jo veldig preget at vi skal snakke til noen som trenger hjelp eller trenger innføring i et tema. Og det er jo selvfølgelig viktig, men samtidig så er det tekster som handler om andre ting enn bare en sånn rettighetsorientert tekst. Så det selvfølgelig holdning også som viktig i arbeidet med språk. Noen har litt ulike holdninger til språket. Noen sier at ja, tekst må være som et revehi. Vi må komme ut av den. Det må jo være tydelig at statens avsender må liksom ikke henfalle til for morsomme språk. Og bruker vi det fremmedord, så det bare bra, for da skjerper du leseren. Da må de lese et nytt ord, noen som mener. Og så det viktig at vi har dette forankret hos ledere. Noen av de punktene jeg var inne på. I UDI har vi satt i gang en notatkonkurranse for å skjerpe konkurranselista hos våre medarbeidere. Fordi at notatet er helt sånn, det er en basisøvelse. Det er noe som alle må gjøre med jevne mellomrom. Det er ikke R-notat vi snakker om, men andre typer notater. Hvem skriver det beste notatet? Vi har konkurranse, det gjelder i år. Leverer inn desember, tre typer notater. Få de fram. Ja, det ble borte den der foilen. Men det handler altså om å skrive godt og klart notat. Men, og korrekt, selvfølgelig, men også en del kriterier som knytter seg til bakgrunnen til saken, problemstillinger, alternative svar, løsninger, konsekvenser, argumenter, vurdering og avveying av ulike hensyn og en anbefaling. Statsrådet elsker gode og korte og fyndige notater som gjør at de kan ta beslutninger. Oppsummert, departementets språkutfordring ligger i å balansere de her stilnivåene, utvikle tekst og sjangerforståelse og drive en profesjonell og bevisstgjørende språkrøkt, og som å utvide arbeidet. Vi må snakke mindre om målgruppe,
mer om allmänheten driver folkopplysning eller som Sissel gjorde, han per I bøtta. Det sånn klassisk journalisttriks. Tenk på noen sånne alminnelige folk som skal forstå det du sier. Jeg prøvde å ha det som prøveforelesning hjemme på kjøkkengulvet I går, og så sier kjæringa som kjær. Klarspråk, liksom, hva det? Altså, hun var ikke innenfor denne klarspråksverdenen, så hun lurte litt på hva det bygger på. Altså, men dette skjønner alle, så jeg... Ikke sant? Dårlig utgangspunkt, men jeg håper dere skjønner klarspråkbegrepet. Og vi må ikke glemme at vi forsøker å legge denne brukerorienteringen og ønsket om å være veldig klar over et område der, som dreier seg om demokratiets sentrale institusjoner og konfliktorientert politikk og vanskelig prosesser. Og departementet jo en stor motor I sentralforvaltningen. Det går litt grann. Ja. Vi forsøker å legge brukerorientering, korrekt og klar informasjon om rettigheter på et område som dreier seg om demokratiets sentrale institusjoner, konfliktorientert politikk og vanskelige prosesser. Det blir kollisjon. Departementene tradisjonsbærere. Det motoren I sentralforvaltningen, og vi kommer her med klarspråksplakater. Dette departementet skal ikke la seg uten videre rive med av stemningsbølger. Vi skal representere seriøsitet, forutsigbarhet, godt skjønn og en kollektiv fornuft som lever gjennom ulike politiske regimer. Det kjempeviktig. Men selvfølgelig, vi skal stille klarspråkkravene. Senest I går så sa Hans-Petter Graver, professor I JUS, på et seminar til Barn- og likestillings- og inkluderingsdepartementet, at man kunne skrive, man måtte slippe seg løs. Han har jo da fortid som ansatt I departementet. Man må slippe seg mer løs, ikke være så redd for stilen. Så selvfølgelig har vi noe å hente. Samtidig så tror jeg at det mulig å drive klarspråksarbeid, fordi departementene smidige organisasjoner I den forstanden at de vet at det kan komme en ny leder I morgen. Med nye bestillinger, ny politikk. Dette gir muligheter. Det rom for endring og handling. Vi må bare stå på, for vi språkarbeidere også opptatt av demokrati og tillit og spare penger og sikkerheten. Men altså, ha respekt for at dette her kan gjøre litt vondt. Det kan være skape ulike følelser. Ikke nødvendigvis fordi folk så motvillige, men de blir litt usikre. Så det å drive språklig arbeid selvfølgelig ikke noe sisyfosarbeid, men en lang tur. Vi må planlegge godt, vi må være tålmodige, vi må være vennlige, men vi må være bestemt. Det var en diskusjon I går på dette språkseminaret om hvis man skulle moralisere eller ikke. Det vet jeg ikke. Jeg har ikke noe godt svar på. Man skal prøve å gjøre det litt artig, det vel kanskje det viktigste. Å motivere folk, ikke så mye moralisering. Ble dere litt klokere av dette her? Kanskje ikke. Men altså det viktigste sørg for at vi får trent på basisferdighetene. Sørg for at vi tar diskusjon om hvor språket kommer fra. Ha... Fokus på arbeidsoppgavene, som idrettslederen sier. Altså både de små detaljene og den store helheten, det der målet der borte. Så tror jeg det kan være mulig å endre språket I det offentlige. Altså, jeg tror jo at vi går I riktig retning. Før jeg slutter, hva sier poeten? Poeten har alltid et svar. Forunderlig nok. Selvfølgelig om livet, havet, døden, kjærligheten. Men han har også et svar om språket. Med disse ordene, takk for oppmerksomheten.